Vi er nissene fra landet langt der borte. Og jeg er Erndalsnissen. Og vi er Lurenissene. Vi leter til vågekompen. Vet du hvor han bor igjen? Ja, for en ting som er sikkert. Han er ikke oppi her. Men jeg har altså frøset fast, så jeg kan ikke hjelpe Rikko før du kan ha fått meg opp. Vi må vel nesten hjelpe han da. Ja, det synes jeg. En, to, tre! Takk for hjelpa. Bare hyggelig. Veldig hjelp. Den luringen. Han vi møtte på tidligere. Han var jo ikke Vegårsjernissen. Du må være den ekte Vegårsjernissen. Ja, er Vegårsjernissen, jeg. Men vet du hvor vågepumpen bor? Ja, han bor rett her hit. Jeg kan vise deg om. Og bare følg etter med. Det er rett bort, ja, så bare følg på. Bor han her? Var ikke det litt for fint i han da? Han så litt sånn stusselig ut når vi så han sist. Ja, han bor her sammen med kjæringa. Jeg tror det er hun som har stelt til med juleting og sånt nå. Det er veldig fint. Ja, for vågepumpen han liker jo ikke julen. Og vi må redde den for han. Ho, ho, ho! Er det virkelig lurt at nissene prøver å redde julen til vågepumpen? Følg med i neste episode av Nisser over skau og Vegårshei.